OISMAI har jo hatt et eget styre i Norge tidligere. Eh, nå har vi valgt å jobbe heleuropeisk. Eh, vi har fortsatt et, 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 et styre, men ikke som altså et formelt styre, men mer et board eh, med flinke og dyktige mennesker eh, på nasjonalt nivå. Eh, men alle aktivitetene foregår nå på et europe europeisk nivå og internasjonalt nivå. Og, og grunnen til det er jo at uh, mange av medlemmene uh, altså hotellkjedene og aktørene, er jo mer og mer internasjonale. Uh, og beslutningstakerne på de ulike områdene sitter jo ikke bestandig i Norge mer. F.eks. på Revenue Management så sitter jo mange av de uh, som jobber med revenue management for. Aktørene i Norge sitter jo i et annet land. Og på, sånn er det på flere nivåer, egentlig at man jobber mer og mer europeisk. Og da var det helt riktig for oss i Norge å følge etter den trenden der for å få tak i de riktige personene på de viktige områdene. Det virker som det fungerer veldig, veldig bra, for at man får med mye dyktige folk, og man får kompetansenivå på et riktig område. Det er en veldig global industri, og det er nok veldig veldig sunt også læringsmessig at man får den freskeste og ferskeste informasjonen på de ulike områdene. Og da, at man får tak i de riktige spesialistene. Eh, og det, og det, så er det nok veldig sunt tror jeg, altså, at man jobber internasjonalt. Eh, at man både språkmessig og, og kulturelt jobber med de ulike landene i, i Europa og verden. Norge har jo høy puls på mange områder, og et av områdene som gjør at Norge og Skandavia er veldig langt framme, det er jo den teknologiske utviklingen. Særlig på, på tele. Altså telefoni og, og, og internettdekning. Så det er klart at det er veldig mange av de, på de områdene som gjelder da, tele og infrastruktur rundt det, der er Norge og Skandavia en testgrunn for veldig mange. Også på betalingsløsninger. Og man skal jo se, når man reiser rundt omkring, så er det jo liksom, man føler man at det er gammeldags mange ting. når man reiser rundt omkring sett da, med og norske grønne. Så det er klart at Norge og Skandinavia har, har en helt klar oppgave med å gå foran på en del områder. Og, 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 og så er det andre områder hvor man lærer veldig mye av utlandet igjen.